Senterita Radio. Lyden som vekker din sjel. Karmels hage, 27. episode. De syv fruktene av tres av Jesus barnets omvendelse. Mange helgener har klare omvendelseshistorier. Augustins bekjennelser og Teresa av Avilas Boken om et liv er blant de mest kjente. Teresa Lisieux's omvendelse må også regnes blant disse. Daglige omvendelser og synsransakelser er absolutt nødvendige og forventede i våre kristne liv, og blir til vår livslange og kontinuerlige omvendelsesprosess. Vi vil oppdage at vi av egen kraft kan være maktesløse overfor våre ufullkommenheter og synder, men kanskje også oppdage at Gud noen ganger griper inn på en slik måte, at det blir en målbar forskjell, på en slik måte at man kan snakke om et før og et etter. Slike omvendelser som vi kan lese om hos helgene, er ikke bare interessante i deres personlige helliggjørelse, men så absolutt til nytte for oss som en lærebok i åndelig vekst og modning. De kan inspirere oss til å forstå hva vi skal strekke oss etter, hva vi må trygle Gud om å virkeliggjøre i våre liv, ettersom våre egne anstrengelser alltid vil vise seg å komme til kort. Vi vil i denne episoden av Karmels hage høre om de syv fruktene av Teresa Lisieux's omvendelse, den som skjedde julenatten 1886. I denne omvendelsen finner vi kimen til den åndelige vei som er så karakteristisk for henne, den lille vei til hellighet. Vi skal i første omgang høre om hvordan hver enkelt en av disse fruktene utviklet seg i hennes liv, og siden se på hvilke av disse som har vært mest fremtredende når det gjelder utviklingen av hennes lille vei. Denne episoden er basert på en artikkel som er en bearbeidet versjon av en oppgavebesvarelse ved Carmelite Institute of Britain and Ireland, skrevet av Judy O. Hun er sekularkarmelitt i profeten Elias fraternitet med endelig løfte. Den er oversatt fra engelsk av Toril Fiskå. Artikkelen sto på trykk i Velias kilde vår 2018. Vi ber først sammen. Kom, Hellig Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tunge mål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst. Ved Kristus vår Herre. Amen. Thereses omvendelse. Thereses fullstendige omvendelse skjedde altså i julen den 25. desember 1886. Etter morens død da hun var 4 år, hadde hun vært overveldet av voldsomme følelser og en økende bevissthet om sine blandede motiver i denne sykdomsperioden. Hun følte seg fullstendig hjelpeløs i forhold til disse to problemene og trengte en ny måte å håndtere sine følelser på, slik at hun kunne være en autentisk, kjærlig person. Da de, altså familien, kom hjem fra midnattsmesse, var hennes svar svært trett, og han ble irritert da han så skoene hennes fylt med gaver som sto ved kaminen. Therese overhørte tilfeldigvis hans kommentar. Så, jammen godt at dette endelig er siste året. Og den gjennomboret hennes hjerte. Men, i stedet for å bli overmannet av følelser slik som hun tidligere ville blitt, holdt hun tårene tilbake. Gud måtte gjøre meg et lite under for å få meg til å vokse momentant. Men Therese var ikke lenger den samme. Jesus hadde forvandlet hennes hjerte. I stedet for å gå til rommet sitt, snudde hun og gikk raskt ned trappen for å møte sin far med en lykkelig mine, som en liten dronning.
Etter denne forvandlingen gjenfant hun sin sjelsstyrke, som hun hadde mistet ved morens død. De syv fruktene av Thereses omvendelse. Thereses omvendelse brakte med seg syv frukter, som hjalp henne i hennes personlige utvikling, og til slutt bidro til utviklingen av hennes lille vei. 1. Den personlige opplysnings- eller selvinnsikts nådegave. Therese beskriver omvendelsen som en opplysning. I denne strålende natt som kastet lys over den hellige treenighets herlighet, forvandlet Jesus, det lille nyfødte barnet, min sjels natt, til flommende lys. Innsikten kom til henne i et glimt, og hun så sine blandede motiver og sin selvopptatthet. Etter at hun trådte inn i Karmel, hjalp denne oppmerksomheten henne til å reflektere over sine blandede motiver. Hun skulle etter hvert innse at hun ikke kunne oppnå hellighet på egen hånd, uansett hvor mye hun prøvde. Selv om hun fremsto som from, hindret hennes selvopptatthet og overfølsomhet henne i å bli en ekte person som elsket sin neste fullt og helt. Hennes selvinnsikt sammen med kontemplasjon over skriften ledet henne til å oppdage den lille vei. 2. Innsikt i at omvendelsen var en gave fra Gud. Therese skjønte at omvendelsen var en gave fra Gud, og dette under utførte han på denne uforglemmelige juledagen. Det eneste hun gjorde, var frimodig å ta imot denne gaven. Hun sa, «På et øyeblikk utførte Jesus det verk som jeg ikke hadde maktet på 10 år. Han nøyde seg med min gode vilje, som aldri har sviktet meg.» Gradvis skjønte Therese at hellighet ikke var noe hun kunne oppnå ved å streve mot den, men at det var en gave fra Gud. Konklusjonen hennes var at hennes hellighet var Guds hellighet. Du må selv være min hellighet. 3. Frihet fra å skade seg selv. Omvendelsen hjalp Therese til å akseptere sine svakheter og blandede motiver, uten å fordømme seg selv. Hun var ikke lenger slave av sine egne sterke følelser. Selv om farens bemerkning såret henne, trengte hun ikke å gjemme seg bort eller fortape seg i negative tanker og følelser, slik som da moren døde. Etter at hun trådte inn i Karmel, kunne hun enes med å elske søstre med vanskelig gemytt, uten å plage seg selv eller andre. Av og til måtte hun trekke seg unna når noen ble for krevende, og hun ble fristet til å opptre voldsomt eller i sinne. Å være glad i søstrene innebar å akseptere deres svakheter, og samtidig respektere sine egne begrensninger og sette grenser for seg selv. 4. Hun blir i stand til å forholde seg til sin far på hans egne premisser. Therese var som et nytt menneske etter omvendelsen. Hun kunne møte sin far med kjærlighet og medfølelse. Hun forsto at hans bemerkning var et resultat av at han var utslitt. Til tross for hans mangler var han fremdeles hennes konge. Hun kunne møte ham på hans egne premisser og ikke sine egne. Denne innsikten brukte hun når hun skulle veilede de unge søstrene i Karmel. Hun kunne forholde seg til hver enkelt med kreativitet og på deres egne premisser. Hun kommenterte. Det er langt større forskjeller mellom sjelene enn det er på ansikter. For eksempel beordret hun en søster som gråt mye til å samle alle tårene i et muslingeskjell som hun fikk av Therese. Situasjonen ble så morsom at søsteren ble løftet ut av sin melankoni. 5. En ny forståelse av hva det betyr å leve i sann kjærlighet. Hun skjønte at sann kjærlighet begynner med å glemme seg selv. Jeg følte kort sagt kjærligheten trenge inn i mitt hjerte. Et behov for å glemme meg selv for å glede andre,
og siden da har jeg vært lykkelig. Livet hennes handlet ikke om henne selv, men om å dele Guds kjærlighet med andre på deres egne premisser. Hun skjønte at sann medfølelse betyr å lide med andre og forstå deres dypeste behov. For å virkelig elske sine medmennesker med medfølelse, måtte hun stole på Gud og la ham lede henne. Da hun hjalp søster Pierre, var det med tålmodighet og medlidenhet, selv om hun hadde negative følelser. Hun la merke til at søster Pierre hadde vansker med å håndtere brødet med sin forkrøplede hånd, så hun skar opp brødet for henne uten å bli bedt om det, og hun gikk fra henne med et strålende smil. 6. En ny forståelse av den sanne trosglød. Etter hennes omvendelse forsto hun at det å leve for å elske sine medmennesker og hjelpe dem å oppnå det høyeste gode, er å leve i sann trosglød. Hun opplevde en stor lengsel etter å arbeide for syndernes omvendelse, som hun ikke hadde følt så sterkt før. Kjærligheten som fylte hjertet hennes, ga henne et inderlig ønske om å frelse syndere. Jeg ble slått av blodet som falt fra en av hans guddommelige hender, og jeg bestemte meg for at jeg i ånden skulle holde meg ved korsets fot for å ta imot de guddommelige duggdråpene som dryppet ned der. Hun forsto at da Jesus på korset utbrøt «Jeg tørster», så var det en tørst etter sjeler. I hennes offerakt til den barmhjertige kjærligheten av 9. juni 1895 sier hun: «Jeg vil arbeide for din kjærlighet alene, med det eneste mål for øyet å glede deg, trøste ditt hellige hjerte og frelse de sjeler som en gang vil komme til å elske deg til evig tid.» Selv om hun ikke kunne bli misjonær som hun ønsket, ble hun tildelt 2 seminarister som hun skulle be for og ha åndelig omsorg for. Dette ble et uttrykk for hennes trosglød. Uten tvil kan man hjelpe misjonærene ved bønn og offer. 7. En ny indre styrke og et nytt mot. Hennes omvendelse ga henne en opplevelse av fornyet styrke. Før omvendelsen sa hun: «Jeg klarte ikke å vende meg av med denne usympatiske feilen, overfølsomhet. Men Jesus gjorde meg sterk og modig.» Therese oppdager at Gud, i sin kjærlighet, bøyer seg ned til de små. Til spedbarnet, som ikke vet noen ting, bare kan uttrykke seg ved hjelpeløse klynk. Hun opplevde Guds nåde vokse i henne, slik at hun kunne overgi seg helt i Herrens favn og gå den vei han gjorde rede for henne. Som hun sa: «Det fullkomne synes enkelt for meg. Det er nok å innse sin egen intethet og litenhet og overgi seg som et lite barn i Guds armer.» Fruktene av Thereses omvendelse og deres rolle i utviklingen av den lille vei. De 7 fruktene av Thereses omvendelse har stor betydning for utviklingen av hennes lille vei, fordi disse fruktene er gjensidig forbundet og gjensidig avhengig av hverandre, som i en drueklase, er det vanskelig å skille en eller noen få fra de andre. Vi kan dele utviklingen av hennes lille vei inn i 3 stadier, og de 7 fruktene av hennes omvendelse bidrar til hvert steg i denne utviklingen. De 3 stegene er som følger. For det første, selvbevissthet og villighet til å akseptere sine gaver og svakheter. For det andre, å vokse i sannhet og tillit og i å forstå hva Guds kjærlighet og nåde innebærer. For det tredje, å vokse i sann kjærlighet til andre. Fruktene av den personlige opplysthets nådegave. Og det å bli fri fra selvplaging bidrar til det første steget. De andre fruktene av hennes omvendelse hjelper henne å vokse i kjærlighet til Gud og de andre menneskene.
1. Selvbevissthet og villighet til å akseptere sine gaver og svakheter. Therese oppdaget den lille vei ved å gjenkjenne sine egne svakheter og mangler. Hun så at det var umulig for henne å oppnå hellighet ved å gå opp fullkommenhetens bratte trapp. Therese ville søke en ny måte å komme til himmelen på, av en liten vei som er ganske så rak og kort, en helt ny liten vei. Inspirert av tekster fra Det gamle testamentet var hun helt sikker på at Gud elsker den som er ganske liten. Ordspråkene 9-4. Gjennom sin erfaring ved omvendelsen lærte Therese å akseptere sine egne begrensninger, uten å fordømme seg selv eller behandle andre på en voldsom måte. Dette innebar å respektere sine svakheter og sette grenser overfor vanskelige søstre. Hun innså at hun av og til måtte rømme av sted som en desertør når kampen ble for voldsom. 2. Å vokse i sannhet og tillit. Ved å forstå hva Guds barmhjertige kjærlighet innebærer. De tro fryktende og innse at hennes omvendelse var en gave fra Gud, og en ny indre styrke og et nytt mot, bidrar til Thereses forståelse av hvor viktig det er å overgi seg helt og holdent i Guds armer i åndelig fattigdom. Siden barnet er så svakt, er det ingen annen måte å elske Gud på enn å frivillig overgi seg i hans favn. Bildet fra Bibelen av Gud som en kjærlig mor, Jesaja 66, 12-13, og en god hyrde som samler lammene i sine armer, Jesaja 40, 11, overbeviser henne. Da hun var på pilegrimstur med sin far og søster på vei til Roma, oppdaget hun i Paris en helt ny teknologisk innretning som gjorde trappeklatring overflødig. Dersom det hadde eksistert en heis i det åndelige livet som kunne erstatte fullkommenhetens bratte trapp, så kunne hun nå himmelen til tross for sine svakheter. Mens hun studerte skriften, oppdaget hun at «Den heis som skulle løfte meg mot himmelen, det er jo dine armer, Jesus. Når Gud ser hvor svak og full av lengsel barnet er, vil han bøye seg ned og fange det i sine armer og ta det med til sitt rike for alltid.» Hun ville daglig dø bort fra seg selv og be Gud om å løfte henne. Som et lite barn som uten frykt sovner i sin fars armer. Thereses kjærlighet til Gud bestod av å fortape seg i Gud i kjærlig enhet med Kristus. 3. Å vokse i sann kjærlighet til andre. De tre fruktene, å bli i stand til å forholde seg til sin far på hans premisser, og en ny forståelse av å leve i sann kjærlighet, og en ny forståelse av å leve med sann trosglød, gjør det mulig for henne å vokse i sann kjærlighet til andre. Thereses lille vei er i bunn og grunn en kjærlighetens vei, Guds overstrømmende kjærlighet til oss, og at vi deler denne kjærligheten med hverandre. Thereses omvendelseserfaring lærte henne at ekte medfølelse betydde å bevege seg vekk fra selvopptattheten til å elske andre på deres egne premisser. I prosessen med å lære seg å elske de av søstrene som var vanskelige, brukte Therese sitt hjertes gode kvaliteter, indre frihet, medfølelse, kreativitet, velvilje, selvovergivelse og takknemlighet. Ved å følge Jesu eksempel med å invitere de fattige, de lamme og de blinde til festen, bestemte hun seg for å særlig ta seg av de søstrene hun likte minst, slik som søster Saint-Pierre. Når hun reflekterte over forholdet sitt til disse vanskelige søstrene, forsøkte hun å snu de naturlige negative følelsene på en kreativ og barmhjertig måte og dele ut hyggelige gester som et vennlig smil, en hyggelig bemerkning eller små umerkelige tjenester som de små ofre man gjør i det skjulte til Gud. Å leve med sann trosglød henger sammen med å leve i sann nestekjærlighet, siden kjærligheten som fylte hennes hjerte
medførte en sterk iver etter å frelse sjelene. Dette uttrykkes klart i hennes offerakt til den barmhjertige kjærlighet, der hennes kjærlighet til Gud utvides til en universell kjærlighet til alle syndere, og hennes brennende ønske om å tilbringe evigheten med å gjøre godt på jorden og frelse alle sjeler. Konklusjon. Vi har sett på de syv fruktene av Thereses omvendelse og hvordan disse fruktene bidrar til utviklingen av hennes lille vei. Fruktene henger sammen som i en drueklase, og det er derfor vanskelig å skille en frukt fra den andre uten å dele klasen opp. Jeg tror likevel at det er nyttig å dele fruktene inn i disse tre stegene, eller stadiene på den åndelige veien som var beskrevet over. Selvbevissthet og en vilje til å akseptere sine gaver og svakheter. Å vokse i sannhet og trygghet ved å forstå Guds barmhjertige kjærlighet. Og å vokse i sann kjærlighet til andre. Selv om Therese ikke har gitt oss en systematisk teologi eller spiritualitet slik som mange andre helgener, viser hun oss at det er mulig for vanlige mennesker, eller de små sjeler, å oppnå hellighet gjennom kjærlighetens lille vei. Det er en vei for dem som overgir seg som et fullkomment bytte til Guds barmhjertige kjærlighet. En legion av små ofre som er verdige til din kjærlighet. Som det ble sagt i Divini Amoris Scientia, erklæringen av Therese som kirkelærer i 1997, hennes lille vei, den hellige barndommens vei, på samme tid er det en bekreftelse og fornyelse av en helt grunnleggende og universell sannhet. Hvilken sannhet i evangeliet er mer sann enn denne? Gud er vår far, og vi er hans barn. Amen.